Når jeg var liten på 60-tallet, jeg husker mamma bare sendte oss ut i sola. Vi var jo på påskefjellet, og vi gikk jo på ski, og vi var på stranda. Jeg jobbet jo som reiseleder i 2 år. Det gjaldt om å ha mest mulig farge da, når gjestene ankom. Du skulle liksom vise at her er det fint vær. Tidlig på 90-tallet, da var det stadig sydenturer. Jeg glemmer ikke min kone oppdaget en føflekk. Og så fikk jeg da telefon. Her var det kreft. Det var en bombe, det var et sjokk. Sydenturene, påskeferiene, sommerferiene, på stranden. Huden glemmer ikke.